Hjertelig velkommen tilbake til Trond spiller Feed the Beast, episode 22. Ja, vi tenker det. I dag så tenkte jeg at jeg skulle gjøre noe som jeg aldri har gjort før. Og siden jeg aldri har gjort det før, så kan det hende at jeg kanskje gjør det på en litt feig måte. Men vi kan gjøre det på den måten her, siden det er Feed the Beast. Og jeg vet hvilket uheld andre mennesker har hatt med akkurat dette her. Jeg fikk forresten ordnet den der Wither-killeren min her. Den, skal vi se, jeg kan jo vise den, for jeg bruker den her. Fordi jeg trenger jo sånne hoder til å fylle opp inni der. Så hvis jeg går her, for inni her nå, så står det da en safari-nett, reusable, og det står på spawn exact copy. Det er viktig. For ellers så spawner den bare vanlige skjeletter. Så jeg har et skeleton der, og det står skeleton, men det er Wither skeleton som er inne der. Så hvis jeg vipper av det, forresten, det som var problemet var at strømmen ble borte. Jeg tror kanskje det var for mye ledninger eller et eller annet sånn tullball. Så jeg løste det rett og slett ved å bruke en tesseract som overfører både essens og strøm til boksen her. Så det er en ganske grei. Når du har enderpearls, så er det på en måte greit å gjøre det sånn. Så stikker jeg ut her. Ops, sånn. Og så står vi bare her i den luka her og venter. For at så lenge jeg står her, så tror jeg ikke de ser meg. Vi ser om det tar litt tid med disse Wither skeleton, fordi at de skal spåne eksakt kopi, altså en helt lik kopi av det som er i det safari-nettet. Derfor tar det litt tid. Hvis jeg ser jeg har sånne partikler rundt meg nå, så er det fordi at dette sverdet gir meg mining fatigue 3. Så der, ja. Oi, det var et stort et, dette. Halla! Så her, han klarer ikke å ta meg, men jeg kan gjøre sånn. Og så går alt inn i kista her. Så der fikk jeg et hode og litt sulfur. Så sånn kan man gjøre det, folkens. Sånn. Så jeg kan ha noen flere akkurat nå, men sånn har jeg i hvert fall gjort, og da har jeg fått x antall Wither Skeletons heads der. Jeg kan jo slenge over det der også. Og det vi skal gjøre i dag, som jeg har sagt tidligere, er noe jeg aldri tidligere har gjort, og det er å drepe The Wither. Jeg er litt spent, for jeg skal da spåne den inni dette her, hvor jeg da har bygd inn med Witherproof Obsidian. Så, men jeg var og minet litt i den der jernalderen min, og da fikk jeg litt jern. Skal vi se. Vi fikk litt jern. 3890, ja. Jeg hadde ikke så veldig mye igjen, men nå, ja, og jeg kan alltid hente mer. Jeg prøvde forresten også å lage en alder til med alle de forskjellige tingene som jeg ville ha med, alle blokkene som jeg følte at det var greit å ha med. Men problemet med det var at siden jeg ble så grådig, så fikk jeg masse side effects, eller rett og slett bare dårlige ting som skjedde i den alderen. Så det lagga noe så innmari at jeg prøvde å sette fra meg bookstand og bok for å komme tilbake til denne verden. Men den lagga bare bort, så jeg fant ikke igjen boka, og så ble jeg teleportert rundt. Og det var på nære nippet at jeg rett og slett ikke kom meg tilbake til denne verden her. Så jeg begynte faktisk å bli litt smånervøs for at dette her går gærent. Jeg mistet også en del ting i farta. Men jeg var kjapp og brukte Ender Pouchen min her til å sende alt sammen tilbake igjen til AE-systemet mitt, eller ME-systemet mitt. Sånn at jeg rett og slett ikke skulle miste det. Og det fungerte heldigvis. Så, men jeg hadde laget meg en bue med masse greier på, med Infinity og litt sånn forskjellig. Den ble dessverre borte. Så den, ja, sånn er det bare. Men, ok, grunnen til at jeg skal drepe Wither er ikke bare fordi at jeg har ikke gjort det før. Det er også fordi den dropper noe som jeg trenger, og det er en Nether Star. Og den trenger jeg fordi jeg har lyst til å lage meg vinger. Sånne vinger som det her. Angel Ring, eller en ring, som gjør deg muligheten til å få creative flight.
så slipper jeg å drive og morfe fram og tilbake bare for å kunne fly. Det den trenger er jo da den der Nether Cube eller Nether Star. Og så trenger den da noe her som vi skal crafte etterpå. Dette her er skumle saker. Men vi kommer tilbake til det. Og jeg tror jeg skal lage meg, skal se, jeg tror jeg skal lage meg den der. Invisible wings. Eller så kan jeg få fairy wings eller dragon wings. Jeg kan også lage meg dragon wings. Golden wings. Kanskje jeg skal lage meg dragevinger. Ja. For målet er jo selvfølgelig at når jeg kommer til the end og skal slåss mot Ender Dragon, så har jeg ikke tid til å drive og morfe. Da er det greit å ha creative flight, sånn at jeg slipper å dette ned i det store intet. Nå kan jeg ikke ha noe hull her, så jeg må tette igjen helt. Men da har jeg den saken her som heter Killer Joe. Og Killer Joe, han skal gjøre jobben for meg. Killer Joe, han er ja, grei nok å lage. Han krever litt grann dildal. Kan jo kjapt se på det. Det krever litt grann her, og den der er vel den som er på en måte verst å lage. Franken Zombie. Den trenger en Set Logic Controller, så ja, det er ikke så halvgærent, faktisk. Og det du også trenger er det grønne guffa som du ser inne der, Nutrient. Det lager man i et tønne, faktisk. En Ender IO tønne. Som ser ut som The Vat, den her. Putter du vann inn, så putter du to forskjellige ting. Det er mange måter å lage. Du kan lage Nutrient, og du kan lage Hooch, og du kan lage, etter hvert så kan du lage Rocket Fuel og litt sånn ymse saker. Men i hvert fall så har jeg brukt denne til å lage Nutrient, og det er bare å søke opp i NAI, så forteller den deg hvordan du kan lage det. Men denne her trenger et par bøtter da med Nutrient, som den trenger for å fungere. Alt du trenger å gjøre da, er rett og slett bare å putte et sverd inn her. Det må være Minecraft vanilla-sverd. Jeg prøvde med beheaderen, men den vil ikke ta den, rett og slett. Så det kan ikke være noe Tinker's Tools, det kan være vanilla. Og eventuelt andre mods som jeg ikke har prøvd. Men jeg lagde bare et Diamond Sword med Looting 3 på. Så er vi sikre på at vi får mest ut av å drepe mobben som heter The Wither. Og den slår gjennom vegger. Det eneste du må huske på er, hvis du skal gå foran denne gjerningen her, så dreper den deg umiddelbart hvis du går foran her. Så husk å ta ut sverdet, for da kan den ikke drepe deg. Setter du sverdet, gå foran, så er du ferdig. For du klarer nesten ikke, og du kommer ikke forbi den. Han dreper deg rett og slett bare rett slakter deg ned. Så, Ok. Nå, dette er litt et nervøst øyeblikk her. Føler jeg. Oi, den skal ikke der da. Det er et litt nervøst øyeblikk her, fordi at som sagt så har jeg ikke gjort dette før, og da er det alltid litt ekstra. Hvor havna det da? Altid litt ekstra spennende. Så det er nesten så jeg tror at jeg driver med dette bare for å hale ut tida, men jeg gjør ikke det altså. Ja. Der var den. Ok, og så er det siste hodet. Og så må jeg løpe ut og lokke igjen. Ok, er dere klare? Er vi klare? Er vi klare? Ok, er vi klare? Ok, greit, da kjører vi. Sånn. Så lokk. Lokk igjen. Der, sånn. Der har vi The Wither. Han spawner nå i dette øyeblikk. Og så hvis vi putter inn. Oh. Wow, det er smalt. Se, da driver Killer Joe og slår og slakter. Og se animasjonen på siden her. Han slår faktisk gjennom veggen. Og dreper The Wither. Forhåpentligvis så har ikke... dette er gøy. Det er så gøy å drepe Wither uten i det hele tatt drepe den. Se her da, det ble ikke noe hull i veggen eller noen ting her. Sånn. The Wither is dead. Tar vi ut sverdet før vi går inn. Det er viktig. Og så kan vi mine vekk denne. Forhåpentligvis. Ja, kom igjen, kom igjen. Ja, det tar ikke like lang tid som Obsidian, men det er ikke... Ja, det må jo være litt grann med tanke på at den skal stå imot Wither-eksplosjoner. Så der. Fikk vi loot og alt. Nice. Det var nice. Da fikk vi Nether Cube.
Og vi fikk et miniature Yellow Heart. Som minner meg på en ting. Ja, det altså, nå kan vi drepe Wither på Wither på Wither. Så lenge vi fyller denne med Nutrient og alt er bare kos. Så det, sånn er det. Haha. Vi har en Wither Killer. Da vet dere at dette her går an hvis du har en del hev med jern og masse obsidian og kos. Det tar tid, men det er absolutt verdt det. For å få et Wither safe rom å drepe den i. Jeg skal ta så... Jeg går så fort nå at jeg går i regger og alt mulig. Jeg snubler i mine egne bein her. Legger den der. Og sverdet kan vi også legge der. Nå har vi Nether-kuben vår. Og det vi skal gjøre, folkens, før vi i det hele tatt... Skal vi se, bare har vi en kiste her som ikke er så mye i. Vi kan putte dette her inn i... Vi kan ta med oss den. Vi vil ha med oss den. Og så skal vi dra, og så skal vi finne et sted hvor vi kan crafte det jeg skal crafte uten å dø mens jeg gjør det. Skal vi se. Var det Lexica Botania? Jeg har tydeligvis 184, ja. Jeg har tydeligvis to Lexica Botania, det er jo greit. Og de miniature hearts-tingene, det kan du lage. Det kan du faktisk lage en sånn der extra heart canister. Og det er kjekke saker. Skal vi se, red heart, golden apple. Ok. Ok, så hvis jeg lager en sånn, så kan jeg lage en sånn. Og da får jeg en permanent health increase. Det er litt kult. Hva gjør vi for noe? Permanent health increase. Hvis jeg lager fire sånne, så kan jeg lage... Hva mangler jeg der da? Den. Jeg trenger fire av den. Sånn. Så kan jeg ta den, så kan jeg gjøre sånn. Og da får jeg fire av den. Så det jeg kan gjøre, det er at jeg kan putte de... Her hvor jeg kan putte dine her. Ikke? Kan jeg putte de i der? Nei, der. Kan jeg putte de her? Der, nei. Ikke der, det er bare crafting grid-greiene. Så hva, der. Jeg kan, på en eller annen måte, så skal jeg kunne putte de et eller annet sted. Kanskje det er... Et eller annet sted skal jeg kunne putte de, men de vil ikke gå noe sted. Her må det være de store hjertene, kanskje. Vi prøver å putte de tilbake igjen der, og så... hvis vi gjør sånn... Og så må vi ha golden apple. Wow. Er det eneste måten å lage det golden apple på? Kan jeg ikke bare ta apple? Og så... Jeg har et golden apple, da. Ja. 1, 2, 3, 4. Og så... Ja, jeg trenger faktisk ikke gjøre sånn. Jeg kan bare gjøre sånn. Så gold. Må det være gold... Må det være slike? Kan det ikke være slike? Da får jeg gold apple, men ikke... Ok, så hvis... Er det forskjell på de, kanskje? Da lager vi den, og ser vi hvordan den blir... Blir den sånn? Ja, det blir noe, da. Så da må jeg lage 2, 3, 4 av den. Sånn. Det er dyrt da. Med å øke helsa. Gjør vi sånn da. Så hadde vi bare et sånt hjerte. Greit. Da har vi det. Hvor kan vi putte den canisteren? Kan vi putte den noen sted da? Det er et eller annet jeg går glipp av her. Det er et eller annet jeg ikke skjønner, skjønner jeg. Ja, det er et eller annet sted jeg skal putte den. Skal jeg bare høyreklikke på den? Nei. Jeg skal kunne putte den et eller annet sted, men det kan vi finne ut av. Det er ikke det viktigste nå. Jeg putter den her så lenge. Og så finner vi ut av det senere. For nå skal jeg... Av gårde.
og årene. Så vi trengte glass. To. Og så trengte jeg gull. To, en, to, tre, fire var det vel. Ja. Skal vi se, wings. Invisible er der, og så er de to der, ja. Og da trenger jeg... jeg trenger to diamanter. Og så trenger jeg iron. Og så trenger jeg den der. Og den er riktig at den må være aktivert. Du må ha gjennomført det, det ritualet som trengs for å gjennomføre det. For å aktivere den. Og det vi skal gjøre nå, det vi skal gjøre nå. Nå skal vi gå dra et sted. Et sted langt av sted. Så da tror jeg at jeg skal gjøre meg om til en flaggermus. Og nå er vi like spent som da jeg skulle krangle med The Wither. Ja, det ble jo ikke så veldig gæl i det da. Men det som er greia her, folkens. Det som er greia her. Nå skal jeg gjøre sånn. I tilfelle. Sånn, og så skal vi putte alt stasjet vårt inn her. Absolutt alt skal inn der. Der, der, der. Eneste jeg trenger er de tingene der. Skal vi se, og så tar vi oss armor. Så putter vi den inn der også. Og grunnen til det er, når du crafter sånne unstable ingots, så har du 10 sekunder på deg å crafte det du skal crafte. Ellers så eksploderer de, og du dør. En miserabel død. Så sånn er det. Så det er noe som er verdt å huske på. Så, det jeg skal gjøre nå, jeg skal dele de der, og så skal vi ha den crafting recipeen der. Den skal vi ha klar, tenker jeg. Sånn, og så skal vi ha den i midten. Og så, ok, greit. Setter vi oss fra sted. Og så begynner det å bli mørkt. Jeg lurer på meg bare... Skal vi bare... Nei, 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 nå tuller jeg fælt her. Skal jeg stikke og... Jeg stikker og sover, jeg. Og så... så er jeg straks tilbake. Ok, da har jeg vært borte i basen og sovet litt, og så kommer vi til, så skal vi bare, nå skal vi bare se om jeg rekker det. Det er rett og slett ikke sikkert at jeg gjør det, men nå skal vi prøve. Så først så må du ha den i midten, og så må du ha diamantene, og så må du ha den. Eller må du ha det omvendt. Der, ja. Ok, så fra jeg putter de nå inn i inventoryen min, så må jeg bare kjappe meg. Putte det. Jeg kan ikke shift-klikke. Skal vi se, jeg kan vente litt med det, for jeg må legge frem den der sashen. Den hadde jeg faktisk glemt, det jeg hadde på meg. Skal vi se, skal vi putte den bare inn der. Ok, greit. La oss nå sette i gang, så skal vi se her om vi får til dette her da. Bare de om igjen, sånn ja. Ok, gjør sånn, og så putter vi de inn der. Den inn der, den, også den opp der, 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 og, nei! Ja. Nei, men sånn kan det gå. Sånn kan det gå. Og sånn gikk det også. Men jeg vet ikke hva som ble gærent der. Jeg hadde jo recipeen. Jeg hadde recipeen, må jeg nødt til å drepe en Wither til nå da. Jeg synes jeg så den der... hva var det jeg gjorde gærent da? Hva var det jeg gjorde gærent? Det er jeg litt nysgjerrig på nå. Men da ser dere grunnen til hvorfor man skal legge fra seg alt man synes er viktig å ha på seg.
Eller så bare dør man, rett og slett. Der ligger ned i klubben der, ja. Nice. Men hva var det alt? Fikk jeg noe i det hele tatt? Den sigilen, ja. Det er også bra. Det var godt at ikke den ble borte. Men hva gjorde jeg gærent? Skal vi se. Wings. Nei, men jeg hadde jo de der. Ja. Zombie. Litt dumt å bli drept av en zombie nå, ikke det? Hvis jeg bare steller meg her, så får ikke du tak i meg. Vent litt nå. Bort med deg. Oi. Han føk langt, da. La meg få XP-en din. Jeg fikk nesten tilbake all XP-en også. Det er jo det er ikke gærent bare det. Ok, men hva var det jeg gjorde gærent? Det. Ja. Jeg skal prøve å få til dette til neste gang. Så skal jeg prøve å få ordnet den der. For jeg hadde nedukuben. Jeg hadde gullet. Jeg hadde glass. Hadde jeg feil glass, kanskje? Feil type glass kan være. Ingen som vet. Det kan jeg bare finne ut ved å gå tilbake og... Must be crafted in a vanilla crafting table. Ja, det er jo et vanilla crafting table, dette. Ja, ja. Så det var litt feil der, da. Dessverre, folkens, fikk dere ikke se det nå. Men dere fikk se en heftig eksplosjon. Og resultatet av det var at jeg døde. Så det var vel ikke helt bortkastet. Så neste episode så tenkte jeg at jeg kanskje skulle prøve å stikke og ta han der Ender Dragon. Og i mellomtida så hadde jeg egentlig tenkt at jeg skulle få de der vingene. For de skulle hjelpe meg med å... De skulle hjelpe meg med å ta dragen. For det er greit å kunne fly. Men jeg kan jo selvfølgelig ta den i sånn Wisp-mode eller noe sånt da. Jeg kan jo det også, men... Det er litt gøyere å bruke noe du har craftet selv. I stedet for å kunne bare morfe seg rundt. Og bare fly rundt som en annen gærning. Så, men da tror jeg bare det, jeg setter en stopper her i dag, så skal jeg prøve inn til neste gang å ha crafta de englevingene uten å dø alt for mange ganger. Satser på det. Så tusen hjertelig takk for at dere så på, folkens. Jeg håper dere likte episoden, og gjorde dere det, så klikk på liker og trykk på abonner-knappen hvis dere vil ha oppdatering på når det skjer noe nytt på kanalen. Så håper jeg vi ses igjen i neste episode av Trond spiller Feed the Beast. Tusen takk for meg. Og ha det bra. Yay. Ville bare vise det. Jeg klarte det til slutt. Jeg bare flytta. Jeg vet ikke hva det var som gjorde gærent der borte. Det var et par ganger bortpå der. Men så... Fordi jeg hentet jo det crafting-bordet ut ifra rett... Eller shift-klikk ut ifra ME-systemet. Så i stedet for så tok jeg litt wood. Og så lagde jeg bare i crafting-gridden her. Og satsa på at det kanskje var et mer gyldig Minecraft-crafting-bord. Så til slutt syvende og sist så klarte jeg faktisk å få til Angel Wings. Nå er det Invisible Wings. Så jeg kan jo kjapt vise dere... Nå tar det litt tid da, for nå har jeg liksom ikke noe av utstyret på meg her. Så jeg kan jo vise dere fort hvordan... ja, nå trenger jeg faktisk... Nå tror jeg faktisk at jeg kan... Kan jeg putte den et eller annet sted, sånn? Nå skal vi teste den. Vi kan teste den samtidig. Skal vi se. Bare gjør sånn. Så jeg tror jeg bare kan ha den et eller annet sted i inventoryen. Eller ha den i bubbles-grenet. Haha. Vi har flight. We have flight, people. Vi kan fly. Yay. Det har jeg kunnet gjort en stund. Men nå slipper jeg å morfe for å fly. Og det er greit. Så det er fint. Nå. Skal vi se. Crafting. Yes. For jeg har alt utstyret mitt her. Så, det jeg kan gjøre da, er rett og slett å bruke litt leather. Så er det sånn og sånn. Og så må jeg ha de... For nå, sånn ser de ut nå. Nå ser jeg dem ikke. Jeg vil se vingene. Man må se vingene. Ok. Ja. Og de la jeg her. Sånn.
Hvis vi gjør sånn og sånn, så får vi dragon wings. Hvordan ser det ut da? Haha, det er mye kulere. Da får vi dragevinger. Da får vi liksom ordentlige vinger. Yay. Ja, det var litt nærme. Det var litt sånn, så rett i bakgruppen. Se her. Nå kan vi fly uten å måtte morfe for å fly. Woohoo. Yes, nei, men det var egentlig bare det jeg skulle vise. Tusen takk for meg. Ha det bra.